Vi hørte deg synge på det du sendte inn til oss, og det var veldig mange som sendte inn bidrag for å få synge her. Men du jo, du var jo helt fantastisk. Du sto ut som en ener, og vi veldig glade for å ha deg. Men du profesjonell sammen? Hva? Fortell litt til dem. Nei, jeg var jo synge i livet. Begynte med gospelkor i Vigli på barneskolen. Og så har jeg gått på... Skolen? På skolen, ja. Skolen. Så det var sånn det begynte. Og så fortsatte det. Har du band? Hva slags musikk du mest glad i? Jeg har nok hjertet for country. Og så skriver jeg egen låter da. Ja. Med band. Tekster også. Tekster jo det viktigste. Yes.